bra at dere ser på Safari Barne-TV I dag. Ja, nå vil jeg bestemme. Jeg vil nå befaler jeg at Barne-TV skal begynne. Hva det for noe, Helge? Ja, vi skal snakke litt om befaling I dag, så jeg tenkte at vi skulle ha en sånn befalende start. Ja, vet du hva? Arne og Eva jo ikke her, men du her, Helge. Ja, ja. Det kjempebra, for du jo stemmen. Ja, moro det. Ja, det gøy. Vet du hva? Jeg sitter jo med litt blomster, for det jo som en eksplosjon utenå. Det helt fantastisk, den her lukter veldig, veldig godt. Den har vi funnet ute. Og Josefine, hun har lært seg å lage sånn krans. Så hun har begynt å, ja, begynt I hvert fall. Det var litt flere blomster, tror jeg. Litt flere blomster, og det så koselig. Men du, vi skal ikke holde på med det akkurat I dag. Det skal du få høre senere. Vi skal høre en sang aller først. Og det en sang med Oslo Solskildren. Og en sang du sikkert kjenner, men det har litt flere vers. Så nå skal du få høre om jeg liten eller stor med Oslo Solskildren. Da sitter vi her, med om jeg liten eller stor, om jeg jente eller gutt. Åh, det en utrolig bra sang som mange kan. Men du, hva skal vi gjøre for noe I dag, Montro? Spise. Kanskje det. Rein Margrethe. Spise løk. Vi skal spise løk. Vi skal gjøre litt spennende med løk. Og den der har begynt å gro. Ja. Og Josefine, du har med deg forrige ukes konkurranse. Nei, du sier ikke enda. Du, det var mange som svarte rett, men du får ikke svare enda, og ikke vinneren heller. Den kommer litt senere. Men Helge, han jo I verksted som vanlig, og Helge, hva skjer I verksted I dag? Vi lager kors. Lager kors, ja. Med snor rundt. Ja, det tror jeg blir noe mer. Det får vi lære på etterpå, ikke sant? Ja. Men du, nå jeg spent på dagens tema. Og det jo Nora Helene, det, som pleier å fortelle oss hva dagens tema Så da sier jeg bare over til Nora Helene. Dagens tema misjonsbefalingen. Nora Helene, så bra! Misjonsbefaling. Befaling, Helge, det begynte å snakke om I sted. Det jeg sa, vi skulle snakke om befaling I dag. Men, det en lek. Det en lek. Befaling. Gud, vår konge befaler. Hva betyr det? At han... Du skal. Bestemmer. Du må. Hva tenker du, Margrethe, om det? Befaling. Jeg ber deg gjøre det og det. Ja. Men det misjon. Misjonsbefalingen. Misjon, har vi snakket om det før? Ja, en stund siden. Men du, Helge, dette misjonsbefalingen, den står I Bibelen I Nytestamentet. Og nå kommer det opp på skjermen da, hvor det står I Bibelen. Men Helge, hvor det står? Ja, misjonsbefalingen jo, det jo et par vers I Bibelen. Ja. Det Jesus som sier det til disiplene sine, egentlig alle kristne. Ja.
Og det han sier jo at det at han sto opp fra døden, det jo fantastiske nyheter, og det må alle få vite. Mm. Så der står det at meg gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler, i det dere døper dem til Faderens, Sønnens og den hellige ånds navn, og lærer å holde alt det vi har befalt dere. Og så skal han være med oss. Så han sier egentlig at jeg forteller hele verden at jeg har stått opp fra døden. Men han sier også noe mer. Han sier at vi skal lære, når man forteller, så må man fortelle hva man forteller om. Det var veldig godt klart. Mm. Spennende, men du, jeg tror at vi skal få høre litt mer om det med Arne. For Arne TV har vi. Han pleier å snakke om dagens tema, da. Tror vi får høre mer, jenter? Prøver han, da. Ja, da sier vi bare over til Arne TV. Nei, men jeg skal ta en prat med han, ja. Ja, ha det bra. Arne. Nei, slutt da. Vi må ta en prat. Nå igjen. Det går bra, fordi jeg har akkurat snakket med læreren din, ja. Å, hen, ja. Ja, og det var hun som ringte, fordi det har skjedd noe spesielt der. Hva da? Hun sa at du hadde helt noe tran opp i melken til alle sammen. Alle i klassen din. Var ikke det fint? Nei, det var ikke fint. Det ødela jo melk. Det var vel fint, det vel? Melken ble... Altså, alle fikk melken ødelagt. Det er bare tull. Har du smakt melk med tran? Tran er bra for deg. Tran er veldig sunt og godt, ja. Hvis ikke du heller det opp i melken. Det var kanskje ikke så lurt, nei. Det var ikke det. Men alle nå har tran. Ja, det sier Marianette. Hun sa alle nå har tran. Ja. Fordi det er sunt. Ja, jo, men du kan ikke gjøre det på den måten, altså, at du heller melk opp i tran og tvinger alle til det. Det er ikke sikkert alle liker tran. Alle nå ha! Har du tenkt å gi tran til hele verden? Hele verden! Nå ha tran! Fordi det er sunt. Spesielt i Norge. Ja. Ikke gjør det der mer, Arne. Fordi, altså, alle må få velge selv om de vil ha tran eller kanskje noe annet. Vitamintabletter eller... Det er ikke du som kan bestemme det, vet du. Ja, men jeg synes jo at alle må ha det, fordi det er så sunt. Nei, ja. Du må la andre få velge, og så må du ikke gjøre det der mer. Og så synes jeg det er kjempefint at du drikker tran. Du kan heller fortelle det, hvor viktig det er, sant? Ja, jeg skjønner det da. Ja, du kan si at det er godt og at det er sunt og alt det der, men ikke tving de til å gjøre det. Sant? Ok. Har ikke du liksom gjort det sanne da? Ikke, jeg har aldri helt tran opp i melken, men... Noe av det sanne... Noe sånn er viktig, liksom. Har ikke du tenkt at noe er viktig som sånn alle nå har? Jo, altså, en ting kan jo... Det tror jeg du er enig med meg, Arne. En ting er jo at alle må få tro på Jesus. Ja. Ja, og da må de ha tro til Jesus, og vi må tvinge dem til... Nei, vi må ikke tvinge dem, for det kan vi ikke gjøre, fordi... Vi må fortelle dem, det kan vi, om Jesus og at det er viktig, og at når de tror på han så får de evig liv, og så vise dem hvordan det livet med Jesus er, sant? Og så må de få velge selv. Ja, de må vel det da. Ja. Og sånn er det med tran, sånn er det med Jesus. Hele verden må få vite det, at tran er viktig, og Jesus er viktigst. Og så får du velge selv. Er du enig? Jeg er helt enig.
Ok. Nei, i all verden, hva er dette for noe? Du er Trond! Nei. Har du smakt tran oppi melk før, Josefine? Nei, men jeg har smakt tran. Jeg kan love deg at tran i kaffe, det heller ikke så veldig godt, altså. Men han fikk jo lære litt om misjon, han Arne, da. Ja. Det er viktig det, at alle mennesker får høre om Jesus. I misjon skal vi prøve å snakke litt om i verkstedet her også. Og vi skal ikke lage... Jeg sa at vi skulle lage kors. En båt av kors. Vi har jo laget et kors her, har vi ikke det? Jo, med tråd. Ja, med tråd rundt. Og litt teip. Du skjønner hva det skal være? Drage. Vi skal lage en drage. Og det mange som kaller dette en diamantformet drage, men det bare tull. Alle kan si at dette en korsformet drage. Men hvis det ikke hadde vært sånn i midten, så hadde jeg nok sett diamant. Ja, nei, men det jo det. Korsformet, sånne drager lages over hele verden. Og det som så kult er at, hva er det drager gjør? Høyt opp i luften, og de skal fly sånn at alle kan se det. Og når du har sett en drage opp i luften, så snur du deg til oss og sier du til alle venner, å, se! Så. Det er en flagge! Så vi skal løfte korset opp i luften, det er jo det vi gjør med dragen. Så det jeg har gjort her nå, det er å ha en lang pinne og en kort pinne, og så surre det med teip og hyssing. Du viser hyssingen, du. Og så har jeg gjort noe rart her. Fordi i enden her, så har jeg laget et lite hakk på hver eneste ende av pinnen. Jeg surer litt teip rundt. Og det er fordi at den tråden skal gå rundt hele. Skal du teipe her også? Ja. Og her har jeg altså en plastikkbit. For dragen må jo ha noe sånn han kan fly med. Det kan ikke være helt gjennomsiktig, da går vinden bare rett igjennom. Hva annet kan du bruke sånn, til å ta rundt dragen med? Du kan bruke papirposer. Papirposer, ja? Nei, jo. Hva tenker du på? Poser du bruker for i vanlige handleposer. Så kan du bruke aviser, faktisk. Kan du. Alt papir, ja. Men den er lettere å brekke, eller lage hull i, da. Nå har jeg lagt teipen litt opp ned, fordi... Vi skal teipe denne plastikken her da. Jeg har brukt plastikk, for den holder lenger. Og så har jeg teipet halve teipen rundt, og så skal vi på en måte bare brette den over rundt hyssingen. Sånn. Det var den ene siden. Sitter den. Og så er det bunnen. Egentlig veldig, veldig lett å lage draget, altså. Men jeg tror vi må være to. Ja. Og så bretter vi nederste del. Sånn. Og så må du ha teip der nede. Og mens du teiper der nede, så skal jeg skjære en bit av hyssingen. For vi må jo bare, vi kan ikke bare slippe den opp i lufta, da blåser den sin vei. Vi må ha en snor nederst her. Holder du den litt oppe? Ja, jeg holder den oppe. Og så kan dere se opp. Ta den opp, ta den opp. Hvor? Synes du det var litt vanskelig? Nei, jeg bare prøver litt om igjen, om igjen. Hvis jeg fester en snor nederst her, så skal vi teipe den fast, sånn at den ikke flytter seg. Sånn. Sånn. Du klarte det. Og så må vi måle litt, fordi den skal helt opp i enden, med litt sånn slack, heter det. Det var slacket. Ja. Sånn omtrent. Kan jeg få den inn her også? Snart. Det gikk ganske fort å lage den, altså. Jeg kan til og med finne det på internett, hvordan man lager drager. Jeg kan søke på hvordan lager jeg drage. Eller kite, heter det på engelsk da. Kite.
Og når du er ferdig med teip, skal vi... Teipen er så... Sånn. En oppe og en nede. Når du har teipet den, så er egentlig dragen ferdig nesten. Sånn. Og der... I den snora der, så skal vi feste en lang en her, ikke sant? Jo. Veldig lang. Ja. Og så baksiden her. Men den her er det hull i, pappa. Ja, det gjør ikke noe. Fordi hvis det er veldig sterk vind, så kan du egentlig lage flere hull. Og så er det en viktig ting, men det skal ikke vi lage her. Men her kan du feste på en lang, lang hale og pynte den med forskjellige ting. Mm. Og det er ikke bare til pynt, det er for at den skal fly godt, faktisk. Balansehale. Ja, og da driver du kanskje faktisk litt misjon, for da løfter du korset opp i været. Men nå skal vi se på Synnøve, for hun har vært i kirken sin. Mm. Og så har hun, viser hun den litt fram. Vi skal over til et innslag med Synnøve. Så kan du få prøve den etterpå. Den dragen her. Jeg får ikke bint den sånn. Nei, vi tar en teip hit. Jeg synes den glir. Men over til Synnøve. Hei, nå er vi i Kongsberg. Velkommen. Og her er kirken, Nordkirken, som jeg går i hver eneste søndag. Bli min, skal jeg vise deg litt rundt. Dette er da gangen, der vi mottar folk før de kommer inn i kirken og inn til møte og møte på folk der inne. Da står det alltid en fast person her. Hilser på dem. Hei, god dag, hvordan har du deg? Og så i dag skal jeg ha en det og det. Og så går de inn her. Dette, det er da som du ser. Garderoben. Her tar vi av oss jakker, alt som vi ikke skal ha med inn på møtet. Setter igjen litt vesker eller votter eller luer. Men selvfølgelig skoene beholder vi jo på da. Dette er et sånt fotballspill, en litt sånn leke. Det vet dere voksne vet hva det heter. Som barna kan flotte å leke litt med mens de venter på kanskje resten av folkene som kommer og sånt, så de ikke løper opp på podiet og driver og tar bort de ting de ikke skal ta på. Dette er hovedsalen. Her møtes vi for å ha møtene. Vi har presten som preker på prekestolen på scenen. Og der står også sangerne som leder allsangen og musikerne som da hjelper til med musikk selvfølgelig. Vi har en ganske, den er ganske spredt menigheten vår når det gjelder land, for vi har 12 forskjellige land innen denne menigheten. Og vi har folk fra forskjellige aldre, og man skulle jo tro at det gjør at det er vanskelig å tilpasse møtene til alle aldrene, men det funker helt fint. Alle trives, og alle har det kjempebra. Gå i fred. Tjen Herren med glede. Det er det presten avslutter møtene med. Han står da her. Kom videre. Her står da allsangerne som hjelper med sangen. Synger bare litt sånn i bakgrunnen for å få holde rytmen og alt det der. Jeg føler at folk er ganske takknemlige og veldig glade for å ha allsanger. For jeg får i hvert fall ganske mye skryt når jeg kommer ned. Her sitter pianisten. Og vi har mange flotte pianister i menigheten vår som bytter om fra gang til gang. Som lager nylig musikk for oss. Her sitter trommisen. Han holder rytmen gjennom sangen, og vi har mange flotte trommister i vår menighet som hjelper til. Jeg vil gjøre mitt liv til en lovsang til deg. La hver tone en hyllest til deg være.
Og i dager med glede og dager med sorg vil jeg leve mitt liv til din ære. Ok, da Josefine, da er det tid for å høre en sang. Ja, det er fra Rabakoret. Ja, og de synger... Si det! Ja. Det var side, det regner med, Grete. Mm. Det var jo litt mer snø der. Ja, det var det. De fleste steder nå er det ikke snø, men det med side til alle du møter, uansett hvilket årstid og hvor du er. Ah, så bra. Mm. Du, her i studio så lukter det ikke helt godt i dag. Nei, det lukter litt sånn sterkt. Litt sterkt, fordi ja. Vi skal jo lage mat av løk. Se her da, her er jo løken. Og det lukter jo litt, men den er ikke den som lukter mest. Nei, det er når du har skjært noe, den lukter mest. Ja, fordi vi har skjært opp litt, og jeg har prøvd å liksom pakke det litt inn her. Men det lukter ganske mye. Reimagrette, hva er det vi skal lage av all den løken her? Vi skal lage løksuppe. Løksuppe, det er så godt. Det. Og så er det jo sånn, vet du, at det blir søtt. Den er ikke, blir ikke sånn sterk sånn som hvis du spiser rå løk. Nei. Nei, det blir søtt. Ja, da har vi skjært opp litt, men jeg tenkte vi skulle skjære litt i studio. Er det sånn at dere har noe gode råd til oss? For det er sånn at man gråter jo så fort når man skjærer løk. Mm. Og så vet jeg at det er mange triks her, Margrethe. Det er en sånn med å holde pusten. Ja. Holde pusten. Er det noe annet godt plystre, råd? Plystre, er det ikke det? Plystre, gjennom hele skjæringen. Og noen legger, legger noe opp
oppå. Mm. Ikke sant? Så har du noe råd til oss, så send det på mail. Ikke sant? Vi trenger litt sånn løkeråd. Så det er sikkert andre som trenger også. Jeg vet ikke helt om jeg tør dette her nå. Tror du jeg kommer til å gråte veldig? Nei da. Nei. Men du begynner å smelte oppi der. Yay. Ja, det holder vel egentlig til den løkeoppskriften vi har. Det kan du finne på nett, og vi har finnet i det kokeboka di, Reime Grete. Det var en veldig fin, gammel, eller en koselig kokebok fra yrkeskolen. Mm-hmm. Ja. Nå tror jeg vi skal begynne å surre løk. Det første vi skal gjøre er å surre den. Hvor mye skal vi surre den? Alt. Nei, åja. Vi skal surre alt. I smør, til den blir gyllenbrun. Til den blir sånn gyllen. Ja. Blank. Gyllen, ja. Bare kose seg. Oppi her ser dere det. Heller vi all, det, all den løken oppi her. Og så må jeg bare gjøre litt sånn, for vi har glemt litt redskaper i dag. Mm. Så du må faktisk bruke den da. Og du skal ta og få den til å steke. Så skal jeg prøve å skjære en løk til. Skal jeg bruke det rådet til pappa da? Pappa mener dette fungerer, eller hjelper det hvis du plystrer, eller er det jeg som må plystre? Jeg tror du må plystre selv. Jeg vet ikke, jeg kan ikke noe god til plystre også, men jeg kan holde pusten. Nå holder jeg pusten. Men det går ikke an å holde pusten så lenge. Ja, men da får du puste imellom da. Mens vi steker den løken her, så tror jeg at dere skal få høre nyheter. Josefine lager nye nyheter hver uke. Så da sier vi bare over til nyheter. Velkommen til Safari-nyhetene. I dag skal vi snakke om misjon. Misjon er egentlig å fortelle om Jesus. Etter at Jesus hadde stått opp fra døden, sa han til disiplene sine at de skulle fortelle om han til hele verden. Alle skulle få vite at han var stått opp fra de døde, og at alle som tok imot Jesus skulle få evig liv. Men hvis de ikke fikk høre om han, kunne de vel ikke ta imot ham. Derfor fikk disiplene misjonsbefaling. Den står i Matteus evangeliet, kapittel 7-8. Det var ikke bare disiplene til Jesus som fikk beskjed om å fortelle om han til hele verden. Alle som tror på Jesus har fått samme oppdrag. Fortell at Jesus lever til alle. Dagens vits. To appelsiner satt oppå en bro. Så falt den ene appelsinen i vannet. Da ropte den appelsinen som satt på broa. Skrell deg en båt! Dagens tips. Det er lurt å lære seg noen bibelvers utenatt. Det er lurt å trene seg på å huske ting utenatt. Og hvis du skal lære deg noe utenatt, er det kjempelurt å kunne et bibelord. Hvis du trenger litt hjelp, så spør noen om hvilket bibelvers som er lurt å lære seg utenatt. Så når du blir skikkelig flink, kan du også lære deg noen historier i Bibelen utenatt. Det er både gøy og nyttig. For eksempel jeg kan Johannes 3,16 utenatt. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Dagens bibelord. Lovet være Gud, vår Herre, Jesu Kristi far, han som i sin rike miskunn har født oss på ny, til et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Nå er nyhetene slutt. Tusen takk for meg. Åh, her blir det så fin løk også. Og Josefine hadde masse fint om misjonsbefalingen nå, synes jeg. Den er god på å lage nyheter. Du, denne skal bli gyllen. Jeg kan godt passe litt på, men du oppdager at du gråter nesten litt av dampen nå. Ja. Men Reime Grete, hva skal du gjøre nå? Jeg tenker jeg skal riste litt brød, jeg.
ristebrød. Kan du fortelle hva vi skal bruke det brødet til, kanskje? Vi skal lage krutonger av dem. Krutonger. Mm. Og det er? Små sånne, sånne firkantede brødbiter. Brødbiter, ja. Som er liksom ristet. For det er jo sånn at det er veldig godt å strø sånne krutonger, altså det små ristet brød, opp på løksuppa. Så kan man ta litt ost, og så kan man ta det litt inn i ovnen. Det er supergodt. Det heter fransk løksuppe. Vi får nok ikke helt fransk variasjon her i dag. Nei. Men vi har juksa litt, da. Jeg har skjært opp litt, men så ser jeg nå altså, i løpet av sendingen nå, så begynner det folk spiser det, vet du. Det er jo godt. Men du, Rammegrette, du sa at det var godt å gjøre noe mer med det. Hva er det du vil ha gjort? Stek dem i panna. Frystyrstek dem på en måte. Krydder og... Mm. Ja. Og så går det an å kjøpe mer krydder på. Du, da, de er ikke helt ferdig ristet. Skal vi, vi ta og gjøre det neste trinnet vårt? Dette her, du trodde var saft? Ja. Ja, det er ikke saft. Det er buljong. Og vi har blandet litt sånn ut på ferdig. Du kan bruke kraft fra kjøtt. Eller du kan bruke sånne terninger, ikke sant? Her er det noen som har spist av dem også. Jeg tror det var mange sultne i studiet da. Jeg er så redd, Margrethe. Her var det en buljongterning. Skal vi ta opp litt sånn? Mm. Så, sånn. Skal dette stå og kose seg. Åh, det blir så godt også. Kjempedeilig. Du, har du, hatt, har du laget basar noen gang? Vet du hva basar er? Sånn der, du liksom loddtrekning og sånn. Ja. At man kan samle litt ting hjemme eller få av andre, så kan man på en måte ha loddtrekning på det og ha det ute. Basar, det var det mye av når jeg var liten. Og Bjarte Leite, han har laget en sang som handler om basar. Men du, vi må først, du skal snart fortsette, men ikke riktig enda. Skal vi se. Vi har nødt til å skjære litt krutonger. Er det veldig varme? Litt, ja. Da skjærer vi litt av disse her. Nå er de litt sånn sprø, se her. Her vi. Åh. Jeg får den ikke opp. Den siste. Nei, men vi tar den opp etterpå. Vi lar meg rette seg ja, her. Ja, vi gjør det. Da kan du komme med resten av brødet. Nå skjerte jeg sånn kjempefort. Åh, dette er godt. Og vi fortsetter å skjære vi. Du, da er superrask mat. Skal stå og kose seg litt. Og det er faktisk godt. Det er barn som liker det. Du er litt skeptisk. Ja. Broren din elsker det. Men vi får nå se da, etterpå. Da sier jeg bare over til Bjarte Lauthaug med Vi skal ha basar. Det står tre unger med et bord i veikanten her nede, og håper noen kommer snart og ser det. På bordet ligger fine leker, bamser og en kake, og er du heldig får du kanskje smake. De har basar. Det er det de har. Det er det de har. Kanskje kjøper jeg et lodd. Kom og kjøp et lodd. Vi er med, med, med. Vi er med, med, med. Vi er veldig, veldig gjerne med på det. Vi er med, med, med. Vi er med, med, med. Vi er veldig, veldig gjerne med på det. Nå stopper var det en dame og en gutt i rutet skjorte. Og se, nå er det nesten kø der borte. En dokke får nytt hjem, og en bil har skiftet deier. Og selgerne de takker og de neier. De har basar. De har basar. Det er det de har. Det er det de har. Kanskje kjøper jeg et lodd. Kom og kjøp et lodd. Vi er med, med, med. Vi er med, med, med. Vi er veldig, veldig gjerne med på det. Vi er med, med, med. Vi er med, med, med. Vi er veldig, veldig gjerne med på det.
tomt, kun en engel er tilbake. Den smiler fra et glansbilde som varmer. Og barna sender 400 kroner til misjonen. Og jeg har fått en bamse uten armer. De har bassa. Det det de har. Det det vi har. Det var bra jeg kjøpte lort. Det var Bjarte Leitau. Og basar, ja. Så ikke det litt gøy ut? Jo. Misjonsbasar, vet du, passer ja, ja. I dag. Har du hatt det? Men bare saft, da. Ja, det går an å ha selge saft. Det kan man også. Du, vi står her med en gammel, fin sånn tønne. Vi har litt oppi her, for det er jo vår. Mm. Og dette her, Josefine, hva det? Det bare bra. Ja, og jeg gleder meg til å plante den. Du ser at det er jo, vi kan ikke spise den enda. Den ser spiselig ut. Men du, hva det du liker best med rabarbra? Å ta og kutte en svær, tykk rabarbra. Mm. Ta av bladet. Og dyppe den i sukker og spise. Ja, og det husker jeg fra jeg var liten. Sitte med en sukkerskål bare. Det er veldig godt også. Man har masse rabarbra. Og jeg liker veldig godt når morfar, vet du. Pappaen min. Han lager så deilig rabarbrasyltetøy. Suppe. Og suppe. Han har laget mye utenfor det, så. Er det rabarbra? Ja, det er et Så nå har jeg endelig fått meg rabarbra. Åh, det gleder jeg meg til å ha. Du, det er mer oppi her. Der, ja. Se her. Den løken her. Den har begynt å gro. Åh, den svir. Den her, vi kan godt bruke dette her oppi suppe og sånn. Det smaker nesten som sånn gressløk eller noe. Men Remme, Josefine heter du. Hva skal vi bruke den til? Skal vi prøve å plante den? Det kan bli mange løk. Er det sånn at på sånne hagesenter og sånt, så er det jo egen løk for planting. Men jeg skal prøve den, og skal se om det blir mange løk. Og det kan du gjøre også, hvis det er sånn at det har grodd litt hjemme. Prøv! Se her, Josefine. Her er det mer som har grodd hos oss da. Den er jo litt kul da. Den har lilla stilk. Den er lilla. Hva er dette her? Det er røtter. Ja. Det er jo poteter da. Ja, det er poteter akkurat. Du kan få sånn som vi har gjort før. Mm. Da har vi tatt, eller vi fikk sånn poteter av morfar da. Ja. Og så tok vi det i jorda, og så tok det og ble lagd mange, eller en svær plante, og så var det, når du dro opp den, var det masse poteter, og så var den vi plantet, den ja. Var tom. Ja, den det hadde liksom nesten skall. Du, det er det som er gøy med poteter der går, så kan man ta opp, og så spise det middag, spise når det ferdig. Så blir det mange poteter ut av en. Du vet du, altså potetene er ikke norsk. Josefine, vet du hvem som kom med potetene til Norge? Jesus. Ja, på en måte kan du nesten si det, fordi det var munker og prester som kom, de kom for å fortelle om Jesus. Og så gjorde de sånn at det var lite mat i Norge, akkurat på den tiden, og de hjalp da til at vi skulle få mer mat. Og da lærte de nordmennene da å dyrke poteter. Mm. Og det gjør faktisk en del misjonærer i andre land, og lærer å dyrke andre ting. Andre grønnsaker og ting som er viktige for dem. Her har vi dill da. Den har kommet ganske lang, den dillen der, og det elsker jeg. Men du, Josefine, nå er det tid for å høre på Flinks. Det er lenge siden vi har sett. Det er jo animasjon og sang på en gang. Og det vi skal høre nå, den handler jo noe om å ha Jesus hjerte. Mm. Jeg er litt spent på å høre den også. Så vi sier bare... Over til Flinks. En bil fylles med bensin. En munn kanskje med en potet. La meg fortelle om min venn Jesus. Han fyller meg med fred og kjærlighet. Noen bærer en koffert med ting.
kanskje ryggesekk med pølser og sånn. Men min venn som heter Jesus, han bærer meg i sin hånd. Bara pa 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 pa. Noen kan bo i et ålreit hus, en liten fugl bor i redet sitt, men min venn som heter Jesus, han bor i hjertet mitt. Til jul kan man gi en presang, og det gjør man for å være litt grei. Gud ga verden til oss, og han ga sitt liv for deg og meg. I en presang, og det gjør man for å være litt grei. Gud ga verden til oss, og han ga sitt liv for deg og meg. Ja, han ga sitt liv for deg og meg. Ja, men for å ha Jesus i hjertet, så må vi på en måte lære mer og mer og mer og bli kjent med han. Og derfor har vi da et tips. Josefine i dag! Ja! Synnøve driver og leser og hadde ikke tid til å gi datatips. Men du har noen datatips. Vi har datatips. Ja, vi har datatips. Og da må du, Josefine, nesten si hva siden heter i dag. Barn og tro. Dot. No. .no. Okay. Barnogtro.no. Ja. Det står på skal stå på på skjermen nå. Ja. Og så er det en side der du finner hva? Du finner noe som heter dåp. Forklaring på dåp. Finner du dåp? Jaha. Ja, fordi å tro på Jesus så kan man bli døpt. Og etter, fordi det var jo det Jesus sa i misjonsbefalingen, da, gjør alle folkeslag til disipler i det dere døper dem og lærer dem. Mm-hmm. Vet du hva? Det er faktisk den barn og tro handler om. Den barn og tro det tenner om. Handler om dåp og det å lære. Ja. Men det står noe om faddere der. Ja. Gjør det? Ja, det gjør det. Hva er en fadder for noe, Josefine? Hvis jeg sier fadderen min, da, for eksempel. Ja, ok. Du har fadder. Ja. Når jeg blir døpt, så får jeg noen faddere. Mm-hmm. Hva gjør de da? Som skal være med og lære meg om Jesus, og de skal be for meg. Det høres vanskelig ut. Men på den siden så får du hjelp, eller? Ja, da får vi vite hvordan du skal være fadder, og være fadder, står det. Fantastisk! Og det... Det å være mor og far også til barn som trenger å lære om Jesus, de trenger også hjelp. Og da er det noe hjelp på den siden her også, til foreldre. Men er dette en side bare for voksne? Nei, det er for barn også. Det er det, ja. Det er et påskespill her. Er det et spill der også? Ja. Jeg vet at det er faktisk flere spill der. Det er en side hvor du kan få masse spill. Men de har akkurat lagt ut et påskespill som kjempefint. Det har jeg prøvd. Så der kan du lære om påsken. Ja. Musikk da? Om det er musikk her? Mm. Det er visst det. Digitalt, typer jeg. Ja, det er på. Typer det. Ja, da går du på digitalt, og så er det musikk det ser ut som. Kan du høre på masse kristen musikk. Og så får du tips. Og hva slags musikk du kan kjøpe, og hvilke bøker du kan kjøpe, og alt. Ja. Dette er misjon for barn. Mm-hmm. Og
foreldre og faddere og dere som trenger hjelp, både til å finne ut hvordan dere skal hjelpe barn til å huske dåpsdagen, og feire påske og feire pinse, og hva pinse for noe, det er ikke alle som vet. Og feire jul. Jeg kan få tips der, masse tips. Alle vet hva, hva jul er. Ja. Julaften. Men det er en ting til vi må si. Det går an å melde seg inn der. Helt gratis. Mm. Og så går det an å si dåpsdagen din. Og da kan du få, husker du det? Få vite når dåpsdagen din er, og så får du melding hver dåpsdag. Ja, det er kjempekult. Du kan faktisk få en SMS når du har dåpsdag. Da kan du huske det. Men nå skal vi høre en sang som handler også om emosjon. Og den heter «Nå vil jeg gå». Da sitter vi her, og det nærmer seg slutten på Safaribarn TV, og nå ser jeg at Helge, han kjempesulten i dag. Ja, Helge, du skal prøve å smake. Åh, nå jeg spent. Du, skal du ha sånn ristet brød opp, eller? Og du prøver uten? Vi har ikke fått stekt i stekeovnen, det bare utrolig godt med ost og gratinere deg. Det ble det ikke i dag, altså. Får vi bare høre da, tilbakemelding. Enkel, da blir det mer norsk løksuppe. Dette er jo godteri. Ja, ikke sant? Det hører med Josefine. Også, du liker jo ikke løk vanligvis. Var det blitt søtt? Var det deilig? Det er med Greta. Det hjelper du. Det er jeg litt spent på. Det hjelper når du er syk. Ja, ikke sant? Mm. Det husker jeg fikk når jeg var veldig syk. Åh. Eller jeg var ikke veldig syk. Nei, jeg tror egentlig ikke det. Men du, Helge, jeg synes det med drage var så bra i dag. Ja, det heter
Misjonsdraget. Misjonsdraget. Ja. Se korset. Men kommer han til å fly? Ja, selvfølgelig. Ja, ja. Det er jo det som er meningen. Det er jo altså, men du sier at men du må ha vind. Ja, vi må ha vind, ja, så klart. Og det er et godt bilde, vet du, på den hellige ånd, for du kan ikke drive misjon uten den hellige ånd. Nei. Vi nærmer oss pinse, og da må vi lære litt mer om det også. Du, Helge, hvor er det det står? Vi må få det opp på skjermen igjen, hvor misjonsbefalingen står. Matteus. Ja. 28. Mm. Ja, vers 18. Vers 18, og det er Nytestamentet, Matteus. Og 20. Mm. Helge, si det til oss, du. Tror du husker det? Meg er gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler. Ja, det er starten. Det er starten, og så må man lese resten. Det er sånn som Josefine sier. Du kan velge noen bibelvers som du ønsker å lære. Så kan du få litt hjelp av noen voksne. Det er lurt, Josefine. Det tipset du om i nyheten i dag. Det er spennende om det blir noe ut av den løken, da. Ja, det er litt spennende på det løkeksperimentet mitt. Vi synes det er veldig koselig å høre fra dere på mail, så har du noen tips om det å plante løk, så trenger jeg det. Ja, men da går tiden for oss, tror jeg. Nå tror jeg det er på tide å avslutte, er det ikke det? Ikke sant? Tror det. Du, vi skal kose oss med suppe. Håper dere har fått lyst til å høre mye av det samme, og misjonsbefalingen. Takk for i dag. Ha det bra! Ha det bra!